Hei alle sammen, en lille hilsen fra Frankfurt er inne i de to viktige derbykampene i weekend og i neste uke. Spillene har gjort det fantastisk. Jeg har prestert fantastisk opp på lektene, så vi skal bare bli over med det og kleske dem på søndag, og så kommer den på pokalfinale som Brøndby og alle jeg fortjener. Så alt det beste, pøy pøy, og København blir gul og blå. Hei hei.